You're the one I want, you're the one I need. Tid på tid, ferdig å redigere. Greide å stå opp 4 i dag. Har redigert ferdig vloggen. Vi skal stikke opp til Vangen, varme opp der med en liten joggetur, og så crossfit økt Tufteparken. Nå skal jeg vedde på at mamma står opp i vinduet og venter på at jeg sykler vekk, så hun kan vinke. Vi ser om vi gjør det. Det er jo, vet du. Mamsen. Håper dere drukner i knusglass, dere som gjør dette. Var det så jævla vanskelig å gjøre det? Vi har sprunget 40 minutter, så skulle det en lett oppvarming, men det ble litt mer. Det var veldig delig å springe. Så nå skal vi prøve oss på Tufteparken. Så her står det jo masse sånn forskjellige øvelser og greier. Siden jeg ikke greier å bestemme meg hva jeg skal gjøre, så gjør vi alle. Har dere vann der inne? Har dere muligheten til å gå inn og slippe å gå halvnaken inn i bygget? Er dere varm? Er dere sinnssykt varm? Jo, det var varm, ja. Er det klasserom her liksom nå? Nei, jeg har tid nå. Åja. Thank you. Så må du gi meg en obligatorisk high five. Oda Pedersen. Oda Pedersen. Mm-hmm. Hei. Salatjenter er? Elise. Jeg kommer ikke å plage de jentene mens de har stor fri. Ja. Mens jeg er halvnaken nede i Tufteparken som okay. Ble brukt ofte. Nei. Nei, men nå skal dere bruke den ofte. Ja. Yes. Jeg er frekinio. Ser litt mer avslappet ut. Du er en YouTuber da. Kan du holde? Jeg er ambassadør for idrett uten alkohol. Det er en forhold for oss. Se det, jeg har sett deg synge opp. Jeg har aldri lagt opp med skating, nå har jeg bare en pause. Jeg har skatet i 19 år. Hvorfor kan du sitte i skaten? Er du god? Jeg er god. Hva er du kunne man er? Ja, jeg vet ikke om det. Åja. Jeg har faristig. Ja, men jeg har faristig i hånd. Folk har en fin dag på skolen, og så neste gang jeg kommer her, da er dere nede der. Ja. Men skal du være med skater i dag? Nei, jeg tror ikke jeg har tid i sin egen trening. Hvis du vil bli med skater, så går du bare på en Facebook-gruppe, HGSD fra Haugesund, og så Skate Rats. Vi skriver hvor vi skate street. Hva heter du nå igjen? Agano. Da snakker jeg Agano. Jeg gleder meg til skater med deg. Da er vi ferdig med trening, strekker litt ut, sykler, hjem og dusjer, spiser, og så prøver jeg å jobbe litt, selv om det ikke er noe poeng, fordi jeg har brukt opp hele dagen på trening. Nå er vi klar. Klart kaffekontoret. Klokka er blitt mer enn jeg trodde. Han er blitt 1:30. Så får jeg gjort så mye arbeid i dag, men prøver å få gjort noen ting i så fall. Før det blir skritt. Da har vi kommet til kaffekontoret. Jeg vet at du har savnet han. Jævla god kaffe. Kaffe og japp, en av mine favorittsjokolader. Definitivt på topp 3-lista. Men i dag tenkte jeg at topp 3 skal være topp 3 ting som gjør meg glad når jeg er deprimert.
Hatt noen mørke dager de siste. Ikke så mye motivasjon. Følt at jeg aldri kom i mål med alt jeg har å gjøre. Det har vært litt tungt de siste, rett og slett. Jobbet veldig mye. Så da tenkte jeg måtte nevne kort og greit. Topp 3 ting som gjør meg glad når jeg er deprimert. Jogging, eller trening. Trening generelt, om det er crossfit, springer i skauen. Det er en av de beste tingene jeg vet å gjøre når jeg er deppet. Og hovedgrunnen til at jeg alltid har likt å jogge, eller springe, det er fordi at jeg føler jeg fysisk springer vekk fra problemene mine. En annen ting, det er jo selvfølgelig skating. Skating har jo vært med meg siden jeg var 13 år. Det er like gøy nå som det var når jeg var 13, om ikke bedre. Jogging og skating, veldig like ting, men veldig forskjellige ting også. Skating, da må jeg helst være med noen. Det er ikke så kjekt å skate alene, da er det samhold og det sosiale og snakke med folk. Så der funker jeg ganske bra sosialt, og det har lært meg å bli mer sosial og takle sosialangsten mye bedre. Mens jogging, det kan jeg gjøre hva tid som helst alene. Musikk. Musikk har jo vært definitivt en stor kjærlighet i mitt liv, og har hjulpet meg gjennom mange tunge tider, og det gjør det den dag i dag. Det er ingenting som gir meg mer styrke, uansett hva humør jeg er i. Hvis du liker disse tegningene jeg har lagt, så kan du vinne dem. Bare skriv i kommentaren under videoen hvorfor du burde få en av tegningene. Husk å skrive adressa hvor jeg skal sende det. Så trekker vi en heldig vinner. Kult! Da skal jeg prøve å få gjort noe arbeid før vi skal skate i dag. Fikk ikke gjort alt jeg burde fått gjort i dag. Nå er det klokka 4. Kommer liksom aldri av 20 lenger. Alt for mye. Har dere sagt hvert? Yes! Tusen takk! Takk skal du ha, Pia! Slutta det, gjorde du ikke? Slutta filmen. Hei! Hei! Hva er dere her for? Slutta. Rekker du Nikolai også? Ah! You're the one I want, you're the one I need. You're the one I want, you're the one I need. Yes, please. Thank you. Yes! Hva er det du har lagt her? Når du sa miniramp, vet du hva jeg tenkte da? En ramp. Blåst den i minirampen. Her er jeg faktisk miniramp. Superfett i dag, og da er det helt ok å komme hjem til en av mor som har kjøpt. Kesam, jordbær, blåbær. Så nå er det en liten halvtime, og så er det til sengs igjen. Legger seg stor fornøyd, og opp klokka 4. Ny dag. Mm-hmm.